Ja, så sier det atri. Ja. Det som jeg har rett på at jeg var jeg følte Grønlands i 1904. Fikk en chans via en grønlandsk reitrollere. Grønland derfor holdt vi bygget her så små reitrollere til å si. Smair, han tog 100 tons i snedbateren. Og det var hatt laks av oss, som er kjipare. Og jeg var så stor med over. Og så på Nølse, han var fyrstmeister, eller kjifer. Og så var det han, Meinar Hammer. Han var andremeister. Og så var det Ankar Birke. Og så var det en som er at Hans Edmund Johannesson. Han var slekter og kan ha sånt. Og Ankar og Hans Edmund tar jeg nokkur sammen med Hattler. Bor i Stinlåks. Og jeg var sammen med Hattler Arne jeg får på skolen. Ja. Og jeg silte her i 20 år. Så jeg får gast i 2000. Her på Landskyfot. Så jeg må bare si til at det var godt å være. Det er gode år her. Det var det. Og så er det hver hobby her. Jeg vet ikke om jeg har hobby, men alltid interesserer meg for baton. Så jeg har en god bad og nest. Det er regnet så er vera flott og til at jeg har fri. Og skjøt og vetraner, hevastungar. Regnet hevas under boksen. Til at da var de ekkelig vel. På bei hevastungar og svarsfugl. Og annan hobby, det var ikke. Men det var vel å tenke mynter. Så det var kveldskola og vetraner. Gynsilt kveldskola i foto. Det var dott også. Jeg tror det vel. Ja. Og så var det syskene ikke mer. Det er aldri også skal tenke lika som endringer. Vi er 3 syskene. Er faktisk i Øylandtrus. Så er det Anna, hun er født i Fyraltrus, hun er utgift. Og så er det Armkjær. Hun er født i Skjealtrus, og hun er gift ved Jega Morsensen. Klaksvik. Det er også til syskene kommer, ja. Og så er det bøttene til henne. Her var det Sven, han var født i 1974. Og han er utdannet elektrikere. Og så 17 i måned over 2008, da får han i Florida for seg en oppbygging som helikopterpilot. Og det fikk han så i 2008. Men han har ikke haft noe faktisk noe ordentlig arbeid innenfor flyggvinsene av helikopteren. Så han kunne ikke ytterligere finnes jo det går ordentlig. Men han fløy det første togene, da fløy han bare ved sånn 4 omkron og tog fotomynter forskjellig sånn her nere i Ådnes. Han bor i Ådnes. Og han er så gifter. Han er gifter ved, han heter Susanna Slattanes. Døtte på Linne og Steinbjørn Jakobsen. Nei, Steinbjørn Slattanes. Steinbjørn Slattanes, ja. De er altså bøttene Ulla, hun er 5. Og så er det Kira, hun er 8 år. Så Abba-bøttene teier så kommer til åkken. Og så er det Johannes. Han ble livet nå som maskinmaster som var. Så ikke han nattla morgen. Og han var født i 2 fors. Ja. Så er det bare. Hun var født i 5 fors. Og hun ble livet i fjør. Sørste sommer, ja. Som radiografer. Hun er livet i Ådense. Hun var et stort skifte her i Arbornholm. Arbeid som radiografer. Men hun kom heimat. Og til da var hun utrolig vel. Jeg finner ikke en heimat. Så hun arbeider klassiske sjukhus i det.
som radiografer. Og så var det Rona. Rona, han var født i Nuttjofors. Og han har mistet vid 25. april 2011. Det var så løs når han skulle fære ned til Zambia. Jeg hjelpte Nanne og David der, i Zambia. Og så Batna lever der. Hun var utrolig spent på å fære ned til Zambia. Og det var 20. april og for nyer. Det minst økla vel enn morgen og fjord. Klokka 6, da myke morgen. Vi skulle løse av vår rimlige høstdag. Det minst jeg tror det vel her fjord. Men så var det 25. april til Amanadevar. Vi lå i Klaksvik. Vi brynne George Oxter. Så var det om kvalitet i verita om 8,5 det var inne bestemt. Det var myntlig pent vever i så det han var da. Det ringte politiet til min. Da var det Karl. Spurte hver jeg var stadt. Om jeg kunne komme nia. Jeg sier jeg var ombord av et ljus. Ja, om jeg kunne komme nia på en av vei. Jeg kørte kostjen til til hus. Jeg har bilen der standet der norre. Og jeg sitter ved han at jeg skulle ringe da jeg kom før han båret. Men det sikkert vel da. Jeg var akkurat kommet til Nyanjøkken kommunbrekkene. Da Karl ringt. Og så jeg følte at jeg skulle ta meg så til hus. Så jeg følte at jeg fikk noen tanker som nødde hva kunne være at Karl ringt. Og jeg kom så nye i et lokken. Jeg så ikke bilen så jeg podsten til 8 år så. Så jeg visste hva nå var galt, altså. Politiet ringte, så bilen så jeg podsten til 8 år her. Jeg kom så inn i gansla, og Karl teker mot meg. Og så sier han at Rona var i en ferslevannet her nu i Zambia. Og han var sikkert deg. Så vil jeg si at det var det sjokk for meg, og så kom inn i køkken, og ta seg der. Konan Elna som var, og sitter bare pura utgrat. Og jeg har fått røyne av trøstene, og jeg færser i møterne, det er ikke om henne. Vi satt i ånds til minst. Og jeg tenkte bare meg på tegner i bøttene. Det kan jeg gjøre nå. Jeg vet ikke, det er alltid så rest løye som man reagerer. Og jeg får direkte stående, og så det var først ringte ned til Sven og Bare. Og det var så at de var akkurat sammen da en tur. Og jeg ber så på henne si at det finnes det i tog om at Rona var for en første vansen i Zambia. Og var sikkert deg. Og så ble jeg ikke mer sagt med det her, men Sven, han ble ved å si, ja, men jeg er så sikker på at han var deg. Jeg sier, det er det som vi ikke vet av. Jeg snakket så han løt sammen, og så leide jeg hatt nyaten. Jeg hadde jeg vært som han tog med at han så ringte han atter, og spurte etter om det var helt sikkert. Ja, med deg. Så jeg rønte jeg få bøyene hvor jeg så kjøtt som mulig. Jeg sa bare til at som stod med at Elna klarer det så ikke.
så ringte jag till systemen Armkär. Och började på in i Lennara. Och så är sen till systeren. Så det var realligt svärt och tungt. Men så gick han löta. Så begynte jeg å komme. Armkær ved bøttenen, og søster min Anne, og Petra og deg, og så det ble grulig grater, og krostan, han litt løt i her, et eller annet, og kvalitet Jack, og så var det flere som hadde fratta, og som kom med vidtja. Og så sier vi om Taja ferna midnatt, og jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre etter det. Så minnes jeg bare til at så røste jeg opp, og så helt det til at Arne Skilte skulle ha noen bøn, og til minnes det også godt jeg gjør det, at jeg røste meg opp, og hela bön och så allt det som var kom samman att jag alltid som kunde ta under. Sent oss upp. Och det för så till hus och så ska vi skulle prata vid. Johan Samar i havn, han är som på det var bara vi på här. Och så detta tar vi för så skulle lägga upp. Tar det säger vi Ellen här att ja, jag vet inte hur vi skulle vi hållt oss nu, men alltså vi är alltid vant att lägga tacka för hälsorna och tacka för bötterna och allt det, men nu något som tar och nytt då tacka mig allt jag hugg som hette är att minne som onkel att och en äldre man för uppe samkomst, det var ikke alltid han sier som jeg. Men jeg vil hette at jeg takka under øtlen onsdag, øtlen vinskift. Det var lykke som hette som gledde okken og lytte okken opp. Jeg vil kunne takka for runen til tøyene så videre i haftene. Og alt det gode som hun har lært oss. Og vi sånne i begge tvei. Trykk til minst. Og så kommer at den andre der, og så var at det vi gjør affæra. Og fortelle ørene familiene hva at vi er affæra fram. Men det var det var några vidtjänare. Det hade vi. Men det så sker det är en reell sakner till omgångsstycke. En reell sakner och ett reell tomrum. Och det här är att ikke prata om det. Det är gråring. Ikke prata om det. Och hvis man helt till att man kan förstånja det, så passar det inte helt till att vi måste vi komma till det här att du kommer möter personen och så känner du prat vid där och akkurat som kommer är att det kanske kommer en gång vakt så vi en person, främda person som bara bor en tur i lockshort. Och så pratar man löst och fast, men och så kommer man in att att man är gifter
Og så spyr vi kommande, og hvordan jeg bøtt her dit? Og til jeg sett meg at han spurte nok stort at han var at dette var færre. Så jeg visste han ikke at jeg var på Aberone. Så jeg tenker meg, altså, hvordan sværer det nå da? Hvordan sværer det nå? Så sier bare det vi har at sier akkurat så her at jeg var pape til jentene som døde her i Zambia. Og om jeg var til, ja. Så sier han på en av min, så to familier vi han og han. Jeg sier, ja, det passer, ja. Så jeg og sonen hans vi beste kamerater. Ok. Det var som til at så finnes vi et godt prat på en av veien, lukket som til at han at han kjente den til personen, og han var godt nok siste var mot, og så kjente jeg og kjente til det her. Og det helt utrolig godt for meg. Men helt at ja, men her er en samkom i Øysten 18 for det siden. Ja, man vil så Øysten båren oppe av bønavånden. Det er fantastisk. Og det er mest vi ordentlig hetta at ja, folk bor for oss rundt omkring i landet og utan landet Øysten. Det er virkelig størst. Jeg får det å vite, ja. Og det er enn det at personer spyrer hvordan det gonger og gonger seg som familie og hvordan stod han er nå og hvordan vi kommer videre. Men alt så giv at vi er ødelbrøyt morla vinne og vi ikke halda det så er vi brøyt på en eller annen måte. Og det har legget oss mest til nå, til vi prater nok steg om det og i familien. Så Rona vera sånne personer, og fyllte grunn meg, og vi har grunn Korlandet, og Plikt og Fittlandet. Det var hun. Det er også det beste. Gjerne for en kjær. Hvordan jeg var, og fyllte igjen, og hvordan jeg var. Og jeg sakna det. Og særligt nu. Ja. Det er en bor fyrstandere gensen, så har man fyrstandere. Så minst det har jeg at jeg ikke sagt henne fra at jeg er fra sted. Og så er jeg tok godt. Jeg pjøsje på den ut, eller vet ikke. Da minst det jeg så snakket med natt, at hun er en av vimerking. Baba, hvor måste du ikke bare andre først, søgnast? Og det har lært meg bare til at hver er for først det, så får hun i kjøltens vei, og så vakte jeg henne, og så fikk jeg henne, det måtte en klem fra henne. Ja. Ja, og jeg halte til at vi som familie at vi tar det godt i det. Ikke stå i talen, men Inta som er vi henne, hun kommer for å bo i, jeg vil ikke åkne av til, og det er vi ekla takk som for. Det har ikke stått til kjenne at jeg får jøkken det som hun får jøkken. Og i stedet er det ikke så langt tog i tjåken fra det skjedde
ute och till finns jag hem. Och allt det tog jag bil här minst det att man går färdig ut här så jag går väver. Man har spacertur och man mötte folk så där spyrja om det visste näka och det forskjelliga. Det visste det var grunna foringar. Jag får nå hem men ösni här var det personer som gjort jag otroligt väl i sån att uppfyllt jag allt det här vi har fått nå hem. Och här är tryggingen en stora tack upp barnen att det finns jag hem med och var vi kan gå stand och med pent här så igen. Ja. Nämnde att folk kommer trots av det kommer vi inte kom. Ja. Alltså folk som känner folk som har mist det ska inte hålla sig borster och smeja sig affärer till så fast nu och trots av det ändå. Kan jag på det att familj och vänner kom en till sjöss när de ska vara fri. Alltså för och visste det så är det att det var gruande folk. Ja, faktiskt så vidt det inte vant att komma in alltså. Och det sett vi större pris på. Tror jag att det visste så att tar personer tar hade alla och gott att ge och alltså ta förstånd att de hade färre jocknen också var som var inte förnäkta. Det visste så allt så att det var onkel som kom till att visa och något. Ja. Hur det var att hem och hur det var kom vi är och ta med kämmer såna situation det visste att det är flöjre som jag kanske ver färre jocknen inte akkurat det samma men färre jocknen såna trångt och så blev det på den måten att hvis man vill prata upp i onta att det bara gott när man pratar om det. Det är det. Och så för också att det är ofär och inte kom åter och så akkurat som det är lyckas som det är. Nu har vi det svårare men vi det vilja färre nyra steg. Inte än men vet att la färra ner om vi får som jag säger. Lägga den bort. Så här var planen om att färra ner. Och steg här som Nantai som drev som sista antadrott. Det är alla vet. Och jag vill säga att folk var otroligt som det var hjälpsom. Bäger vi i mäte och öllna med allt detta stod på att det var det. Folk kommer vidja. Jag måtte också jag säger vi tar att jag skulle för land och för ett sån nattra. Så måtte jag också ringa på. Jag akkurat Borkom, ja. Så jag måtte ringa på och fortälja hur stöva var. Då var jag kom över skipar som var då. Alltså jag skulle inte spekulera på det. Jag skulle ha allt ordna. Slett spekulera på det. Det var egentligen pengar till honom. Till honom är tack för. Ja. Jag har inte det lite rätt. Vi stod och spelade med oss andra men alltså det var förlåt det så lätt och jag vet inte det var rätt tungt att komma tjockna alltså jag alltid då finns ganska första det och
Så var det ett, så var det annat, så var det pass i men man skilte ikke alt da. Og så där nere man vet att det är fast bestickelser så allt ja. Rävliga alltså. Som det var tungt alltså. Du fick gott att veta och träta till lören och men som säger ja, jag inte inte par eller skjuta men jag Pottler helt fantastiskt alltså. Vi spekulerar slett på det. Han rönt i alla tiden det här att trusta, hur slett, akkurat som man kör bil och kör gräns. Och man kan helst bli vid att ring, börja, ja, man kan göra det. Men han har ju så samband med ambassaderna på att ta på en av vägarna. Och det var också det här, om de motiverar honom. Om det är och allt det men som är skilte så var nok de av stem. Och de kører om nattene og vi må ikke bare også om det da. Jeg tror det er så høyt om det er og så kører det bare om nattene og så var det et hål her da. Et hål og som er skilte så er håndkorst først da. Da er det vi til let igjen av korst. Så er det bort om så går det så kommer en lastbil med honom. Och tar man för ja, jag vet han kommer ska vara så ja. Här jag vet inte här är väl att hålla ett landa. Så får du att hålla och ja mist. Så funnet det jag på den vägen, va. Det är förfärligt falskt alltså. Det är förfärligt falskt. Jag alltid var Ella, en intanjan som ringde hem till mamma och son och förklarade hur situationen var ja. Och så måste jag ringa till Jan Paul och så är Jan Paul nere efter det här. Det är grovligt Per Vettling. Tjock. Vart ja. Men ångan löd då ju att skälta god för det som var rätt. Så ångan du bitter eller? Alltså det är gång så är alltså det är alltså hur hänger alltså hur ska det ske också men som det center ja. Och så att det så långt med 5 med det att vi är alltid glada. Vi är åttan och i allt. Touch i öllum förna. Det som nämnde det här värnare. Och jag tycker bara att det är vi alltså allt som jag nämnde här och vi visar Raigods. Det han talter och skriva er. Men det ringt och svärt och att jag skilja. Nu kommer skilja det att jag vet inte. Men det som han gör till det är just omgång löt ju rätt. Det är att Øystein Arno får nyer rona och hon kom flera för till mig och spurte då babba kan dama där är de färdiga i Zambia. Alla där är med dama där jag kan bara stola där hus. Och detta var det som hon ville och det var inte någon slura veck i 6 veckor. Det här det var här så veckorna nere i Zambia så skulle det färra till Paris första ferien till att hon alla sig för att läsa till farmaceut och hon har gjort allt klart själv omsökna och säger bara att du ska sända det tandaten ta. Du sända allt det in i filmen. Och
Det blev så ikke til det. Oj. Ja. Så det blir hardt, og også det her er at, som nevnte jeg om og bøttene, og Ulla, så vet hun er 5 år, for jeg fyller 5 nå i desember, ja. Altså, hun, ja, for jeg kunne hun finnes en ekkur ut i alt. Hun var jo der Rune her på Jesper, på Tiri Høyl, der vi prater om Rune. Og at Appi og Rune, ja. Det sier han alltid, ja. Appi og Rune, og Rune er Jesper på.